Jeg heter Kristoffer, og så jeg fra Risør. Så går jeg fjerde året på master I mekatronikk her I Grimstad. Jeg medlem av rammeverk, da. Så det vi som skal bygge primærstrukturen på ramma. Så det går veldig mye ut på å dimensjonere rør og finne alle måler, da. For det skal passe med alt det andre, alle de andre komponentene på bilen, da. Som for eksempel hjuloppheng og motor og ja, veldig mye opp mot hjuloppheng egentlig. Jeg har jo jobbet en del år, sånn mye ved siden av studie og skole og sånn, men det blir litt annerledes her da, hvor jeg på en måte føler vi har en ordentlig struktur da. For jeg bare jobbet en liten bedrift. Det her 50 mennesker som skal prøve å samarbeide da. Så vi må på en måte sende mail og prøve å gjøre det litt formelt da, og ordentlig. Ja, måten jeg får alt å gå rundt på da, jo det at jeg strukturert når jeg jobber med skole. Jeg på skolen, så jobber jeg seriøst med det. Så pleier jeg ofte å gå opp her på Milaben da, etter skolen og jobbe litt. Eventuelt sitte litt på kvelden hjemme da. Og det går fint da, bare man strukturert og tar den tiden det trenger da.